prosjektet Waterworld. Det et samarbeidsprosjekt mellom statlige institusjoner for undervannskulturminner i Portugal og Norsk Maritimt Museum. Prosjektet finansiert over EØS, og jeg tenker at EØS-midlene var helt avgjørende for våre portugisiske samarbeidspartnere for å kunne bygge opp det de har bygget opp. Portugal var jo en fantastisk aktiv sjøfartsnasjon i mange hundre år. Og de har altså tusenvis av vrak liggende rundt omkring i hele verden. Så da det enorme oppgaver som må takles. Og vår oppgave med dette å hjelpe portugiserne å bygge opp et mer robust kulturminnevern. Og at de bygger opp kunnskap om hvordan de skal dokumentere kulturminner under vann og kulturminner som har kommet ut av vannet. Og her i Portugal, da kan vi konsentrert alle sammen dykke i en uke og trene hverandre på metodene. Det går særlig på fotogrammetri. Da bruker vi altså undervannskameraer og tar veldig mange bilder fra ulike vinkler av disse vrakene. Og disse bildene blir etterpå satt sammen i en software som lager en 3D-modell ut av alle disse bildene. Dessuten har vi nå i alle workshops og feltarbeidsfaser gjort det slik at vi tok med kolleger fra andre sjøfartsmuseer og også fra andre universitetene, til og med fra Riksantikvaren. Dermed mener jeg at spesielt dette prosjekt har en stor effekt for undervannsarkeologien i hele Norge. Og så det noe med å reise til et annet land med et annet språk, en komplett annen kulturminneadministrasjon, og jobbe der. Det en erfaring som ikke kan betales for noen som helst penger. Jeg vil påstå at mange av oss har blitt veldig, veldig flinke til å dra ut på slike utenlandsinnsats. Hvis det kommer nye prosjekter i utlandet, så vi klar.